det blåser her oppe. Skjerp deg. Ja, det var jævlig bra akkurat. Er det så ille? Ja, dere er så sensitive. Er den engelig sikker? Den er. Den er sensitive. Du er på deg nå. Ja. Du er fin galen. Satan svedt ut. Ja. Satan. Litt fett. Jeg fikk et sketchy en gang å stoppe. Ja. Først oppe. Ok. Første forsøk! 5, 4, 3, 2, 1! Åh, fuck. He's down. I think he's okay, no? Nei.
Jeg tror ikke det klager meg, nei. Jeg kjenner svinter. Men det er et eller annet som ikke... Det er et eller annet som er feil som ikke er så det skal. Oh.